Hei folkens, og velkommen til ny vlogg. I dag vil jeg ikke hvordan vloggen kommer til å være. Men jeg var egentlig bare ute med mine venner. Så jeg har vært en del timer ute og jobbet. Det var veldig deilig. Som sagt, hvis dere ikke så forrige vlogg, så fikk jeg gjøre Costa Rica den essensen der, og den skinfood fra Veleda. Men jeg testet ut i år Veledas skinfood og Costa Rica sin snellmus. Vent litt. Ja. Den her. Mushit Power Essence. Snell. Ja, det er sånn. Den her. Og den testet jeg ut. Og fy faen, Martin. Jeg får så fin glød. Se hvor fin glød. Og så all den. Og de to sammen. Altså, da vi etterpå så får den jævlig fin glød. Men jeg tror denne her kommer jeg til å bruke som en nattmaske. Mest sannsynligvis. For den gir massevis av fukt. Så jeg skal ikke bruke det på dagen, for det blir for mye. Men det lukter litt sånn utter. Og det, jeg tror jeg skulle lukte en annerledes av veldig mye. Så hvis du har veldig til hud, så anbefaler jeg på det sterkeste den her. Så ja, hittil. Så synes jeg at den her er veldig, veldig god. Jeg kan si med det at for min hud, eller for meg, min preferanse, så synes jeg at den her er veldig dårlig brukt. Den er veldig lite. Og før du, for jeg påfører den på huden min og sånt, jeg bruker sånn da et serum, da gjør jeg sånn at jeg fukter huden min, og så tar jeg på meg den, og så bruker jeg da solkrem på dagtid. Og på kveldstid så kommer jeg til å bruke skinfood eller CeraVe nå, som jeg gjør. Jeg skal få pakket min på mandag, tror jeg skulle få pakket min fra Lyko, og da har jeg kjøpt litt andre hyperlepilodier, som jeg vet ikke om jeg skal vise dem her eller i neste år, men det får vi se på. Og jeg var på senter med mine venner, og var på normal og kjøpte selvfølgelig noe. Jeg måtte selvfølgelig kjøpe noe, ikke om en liten hål. Jeg må forte meg, fordi jeg er lite strøm nå. Så jeg kjøpte meg først på normal Mai sin Rouge Brush. En sånn kos. Den blir veldig, veldig fint å ta på bronzer, krem, eller blush. Jeg tror jeg bruker med sånn bronzer eller blush. Så fikk jeg meg sånn kjøttpose. Det er sånn, jeg liker å ha den til normal nå. Og så kjøpte jeg, ble influenset av Maria Asnik på TikTok, og det er Dove. Dove sin All in Mild Body Lotion, og den lukter så godt. Jeg har denne Dove sin også en sånn selvbrukskrem, og veldig, veldig god. Ja, så denne lukter veldig godt. Jeg har testet ut i dag, kveld. Den lukter så godt, men det var egentlig det jeg kjøpte. Ja, så jeg må lade kameraet mitt. Nå er det en del dager siden jeg har ikke... Ja, må lukke mye. Nå er det en del timer siden jeg ikke, eller det er dager siden, nå er jeg ikke vlogget, da er det da fredag. Siste jeg vlogget var det sånn, også to dager siden. Men i dag er det veldig fin sommervær, det er veldig varmt ute, og jeg har solt meg litt og sånt, men nå har jeg pakket for å vise deg på hytta om en time sånn, og tenkte jeg bare, jeg lar baggen som dere så. Så endelig har jeg brukt denne skjolen her, for eksempel har jeg brukt, det er så sykt lenge jeg har brukt denne skjolen her. I går så filmet jeg til å rydde i skapet mitt. Så det kommer snart, eller så, ja, det kommer snart videoen, eller så har den kommet ut. Det spørs, men så sa ikke jeg har i det siste, jeg vet ikke, men jeg vet liksom ikke hva slags innhold jeg vil lage mer her på YouTube, på Insta og TikTok. Faen, det er jævla varmt i bildet her, det vet jeg ikke hvorfor jeg orker å sitte her i bildet nå. Men på YouTube så vurderer jeg liksom, så da fortsetter jeg å vlogge, og jeg kommer til å fortsette med å vlogge, men jeg vet ikke om jeg vil fortsette med å si de videoer. Og folk sier til meg at det liker mine sminkeby, og det skal fortsette med. Men, ja. Jeg får like å snakke videoer. Jeg føler ikke at jeg snakker så sykt mye vlogger, fordi det blir bare for kjedelig. For jeg elsker noe for babbelig vlogger. Jeg er helt liksom... Så jeg tenkte for å få litt mer innhold til vloggingen, fordi hverdagen min er ikke så jævlig spennende. Jeg har et vanlig som en 18-åring. I en 17-åring, en 18-åring. Men ja, denne helgen så fra i dag, fra fredag til lørdag, så står vi på hytta, så da kan jeg ta med på dere det.
Det var sikkert renset på minikortet mitt når jeg tenker meg om. Jeg har fortsatt ikke lappen hvis dere folk tror det. Jeg har liksom... Jeg har ikke vært noe... Jeg er ikke klar til å ta lappen helt ennå. Det går helt fint å ta at jeg tar buss og sånt. Jeg bor egentlig mye. Sånn... Egentlig midt i byen når jeg tenker meg om. Jeg bor ikke så langt under byen, så at jeg, hvis jeg vil dra på senteret, så kan jeg egentlig ta busser fra der, så kan jeg gå. Jeg bor liksom ikke på landet som kanskje noen av vennene mine gjør, da. For de fleste av mine venner bor på landet, kanskje de trenger lappet, i hvert fall denne venner min, hun veldig øde, hatt det på seg. Men jeg har ikke følt å ta lappen, for eksempel hvis jeg hadde følt at jeg bodde på landet, så hadde jeg sannsynlig tatt det. Men mest sannsynlig jeg kommer til å ta lappen en gang, men ikke akkurat nå, og jeg stresser ikke med det, egentlig. Stresset kanskje det med for ett eller to år siden, fordi alle snakker om det, alle fortsatt snakker om det, men jeg bor liksom ikke på landet, jeg bor midt i byen, og det går fint for meg å ta buss, eller at hvis foreldre min kjører meg og sånt, det går helt fint. Så det vil jeg liksom ta prat om dere det, siden jeg har fått mange spørsmål det. Men når jeg tar lappen, så skal jeg begynne å ta lappen, det skal dere være med på, og jeg skal selvfølgelig si fra i vloggen, kanskje. Jeg tenkte kanskje jeg skal ta det etter sommeren, for nå skjer det så sykt mye, for eksempel i hele juni. Så er jeg nesten hele juni, så er jeg borte, liksom, da. Det er sykt, det er liksom... Jeg reiser jo da 3. juni, vi kommer 7. juni. Og når vi kommer det, den uka vi kommer, den, ja. Så skal jeg da feire bursdagen min med vennene mine. Og 2 uker etterpå så reiser jeg igjen, så det er liksom, ja, fordi vi måtte, vi skulle reise da starten av juli, men vi måtte endre på det, på grunn av noen ting, siden mamma kunne ikke ta det litt senere, så vi tar en ferie, eller sommerferie da, 1 uke før vi skulle egentlig reise, så vi reiser sånn 22. juni, så det er litt deilig at jeg er litt, liksom, hva skal jeg si, litt, ja, at jeg liksom, etter 2 uker så kommer jeg tilbake til Polen. Så jeg blir mye i juni i Polen, så det kommer bli mye sånn Polen-vlogg der. Men som sagt, jeg starter juni-vloggene fra 1. juni. Første juni-vloggene blir vel sånn at jeg skal være med på pakkingen min. Mest sannsynligvis. Og mest sannsynlig da, og de neste vloggene der her og der, så kommer vi da. Men fra 22. juni så kommer jeg til å starte Polen-vloggen mine, for hver gang jeg er sommerferie og jeg er i Polen, så lager jeg liksom en del vlogger fra Polen. Jeg lager liksom ikke egen vlogg, så når jeg skulle et med forrige reise til Polen, så var jeg bare borte der i 4 dager, og da lager jeg egen Polen-vlogg. Men i sommerferien så lager jeg sånne egne Polen-vlogger, og mange lurer på, hva er juni-vlogger? Liksom, jeg har fått en del nye følgere på YouTube, og det er at det er liksom på en måte hverdagsblogging, men jeg bare kaller det junivlogger for at, ja, dere skjønner. Men i dag så er det veldig fint og varmt da, og det er veldig deilig. Så jeg pakket, og jeg ville ta liten catch-up med dere her nå. Håper det går fint. Og så skal dere være på hytta, og mest sannsynlig så blir dere med på helga med til i morgen. Og da på mandag eller tirsdag så starter jeg en ny vlogg. Nå er jeg på hytta. Og jeg har vært ute i snøen, har litt stralt. Ja. Klokka er 20.39. Jeg tatt i dag 1000, jeg er veldig rød, for det er veldig kaldt litt nå. Så det er egentlig det. Men jeg synes at jeg har testet noen kassert i noen dager nå. Jeg synes hun er litt mye bedre. Jeg har fått panna da, for jeg fikk veldig mye urentlig bedre, men litt bedre. Så nå er jeg på hytta i hvert fall. Så hva som sagt er i morgen. Så prøver jeg å vlogge så sykt mulig, men også er det visst mer i morgen. I dag så er det lørdag. Og ja, jeg er på hytta sånn dag. Jeg ser hvor fin glød jeg har nå. Jeg filmer jo nå nettopp egentlig en hyggeligrutine, så jeg kan legge ut det snart. Men så fin glød, og så jeg måtte bare vise dere hyggelig. Jeg vil bare si at hemmeligheten er kosarax. Så se hvor fin jevn hud jeg har. Men nå kjører vi den hele tiden min. Hei. Og i dag, så er det da lørdag 7. mai. Time 27. Står jeg så på en time i skyen, smittet fokus og sånt. Nei, og det er egentlig det. Altså, huden min lyser litt sånn. Ja, men jeg har blitt mye bedre.
hunden. Ja, det är kanske hunden är mycket bättre. Jag vill få till samma fall. Ja, den där tar ju sin bryte. Och jag får kanske lite jävna hur jag ser. Jag får bara panna här. Ja, jag vill se här så har jag fått lite jävnare hud. Och det är jag väldigt glad för. Och väldigt fin hud. Men jag kan snacka lite om hur mina hudlar börjar dyka nu. Jag har inte den väldigt lätta skinnet, men det är i alla fall. Det är i så massa fuktighet. Min favorit, ny favorit, du ser den på natta, en nattmaske slash en nattgräm liksom. För det är så mycket fukt och med det hos här överleda skinnet, fy fan, den, ja. Men den kommer jag tyvärr inte bruka så sykt mycket, den brukar jag sikkert en eller två gånger i uka liksom. Så, ja. Alltså, min hudfläge har den, den matta har jag mitt smycka som fick kalender. Jag har rens, detta är inte Geseravesen, men detta är det trodde jag nästan kommer rens dems. Den blå sfære. Och den, alltså på sommaren och sånt, nu om en månad så kommer den sånt att begynna med skumrenser, för det jag liker det mest på sommaren och på hösten och sånt, när det kallar det. Så liker jag med så fått i med renser, hvis dere skjønner. Og så har jeg her sprit, det er toner. Det er, hva er det? Dr. Greve, den her tonen deres. Ja, og så har vi, ja, jeg er 20, det er 20, topp på meg. Den her, det er Veleda sin spot treatment. Den synes jeg er veldig, veldig god. Så neste er sånn noen uker, så kommer jeg til å ta med den. For den er så sørre da. Jeg har sånn parfyme fra Miss Party. Jeg kjøpte vel når jeg skulle reise i mars. Og den lukter veldig god og veldig mindre størrelse på den. Og så har jeg da Cosrx sin Mucin, nei snill, Mucin Power Sense. Den her. Og den her er veldig, veldig god, som dere ser, og den er veldig drøy bruk, og bare, love it. Og takk Gud at den er 100 ml, for da hadde det vært et problem jeg kunne ikke tatt med meg på reise nå. Og da hadde det vært litt krise for meg. Jeg har ansiktet på at dit og tid, så får jeg min pakke med det, men min pakke er veldig god, men den pakka er som dere ser i neste vlog. Og så har jeg i sånne to kropp, fordi når jeg skulle reise, i mars så måtte vi ha sånne krukker, og i denne her så er det solkrem. Ja, solkrem. Det er solkremen. Så en liten krukke, for jeg måtte ha en solkrem da, jeg ville ikke få en svære vink på reise. Og nattkremen, nattmaska her fra Origins. Den har jeg her. Denne krukka. Så med sannsynlig kanskje jeg tar med meg disse to. Også på reise. Ja, men som sagt, jeg har første innholdet, så er det som er med på min pakke. Men jeg vil liksom vise litt om hudpleierrutinen nå. Jeg ligger da i denne rensen her. Den skommer den renser skikkelig, og den gleder meg til å bruke i sommer. For den er så veldig drøy bruk, fordi den skommer så mye, så... Men jeg håper lyset, for ja, lyset ser ikke så jævlig ille, så jeg tenkte å vise hvordan hudpleierrutinen er. Det er egentlig, og jeg tenkte... Det kan være for den gangen her, så kan jeg avslutte lungen. For det skjer ikke så sykt mye spennende. Altså, hver gang jeg skal ta på meg rent, så må jeg fukte huden. Uansett. Jeg føler at renser fungerer bedre. Ja, det er dumme å se det her. Fordi noen ganger så at man tror noe fint, så varmer produkten. Og den kommer så fint, og det lukter så godt. Jeg kjøpte meg sånn i fjor sommer, for å bli anbefalt på TikTok. Men så tenkte jeg skummer, og ja, det er litt veldig godt. Men hvis dere vil at jeg skal lage en video på at jeg skal fortelle min aknehistorie, så... Og produktetips og hva som hjelper meg, og sånt. Så er det sikkert for å sikkert lage det. Jeg må lage det her med en dag. Det ser ikke ut. Altså det å... Det skjer ikke at jeg vet ikke å lukke nærlig, men jeg liker egentlig best å lukke nærlig sette på nærlig, sånn folk nærlig. Ok, nå er den veldig god å rense. Altså,
Jeg må starte dagen min med hudpleie, for hvis, og kveld, eller slutte dagen min med hudpleie. Det beste jeg vet er å stå opp, for jeg hører litt inn i meg, og før jeg bare legger meg så mye hudpleie riktig. Selv om jeg er dritsliten, jo er jeg så sliten, uansett så tar jeg på hudpleie, for jeg vet at huden min ikke gjør det, så blir huden helt fucka. Og jeg som aldri med sminke på. Men jeg satt litt på sminke, så ja, det er egentlig det. Så det er en sånn her jeg faktisk anbefaler. Man skal si i sommer en gang. I Polenblad eller Juniblad, så kan jeg vise deg til den. Det er en scenario eller noe sånt. Og hvis dere vil ha mer hudpleie, sminke og sånn, så er det bare si fra. Jeg føler at her til kameraet går helt, helt fint. Ja, nå er det. Ja, jeg må ta på en toner, den fra Dr. Greve. Det er en hudtoner. For å få da fokus før jeg skal ta på meg for å search. Jeg glemte å være en bonusbag, men jeg tror jeg hadde bonus her, ja, men det hadde vi sikkert ikke. Så tar vi på litt her. Som sagt, jeg synes dette ser meg veldig godt i bruk. Eller Essence, sånn det heter, men jeg bruker det sånn. Jeg føler Essence. Så tar vi varmeprodukter av, og så begynner vi. Og det er som, det kan skumme først, men det holder jeg ta. Jeg vet ikke hvor det kommer. Ja, jeg har i hvert fall sett skikkelig på huden. Så da, før jeg tar på meg solkrem, for nå har jeg solkrem. Så lar jeg det tørke litt inn, trekke litt inn. Jeg tar på solkrem. Her er solkremen min. Så hittil så synes jeg at den er veldig, veldig bra. Jeg lager TikTok, jeg kommer til å lage TikTok om det produktet her. Så etter en uke så skal jeg filme huden min på TikTok. Og jeg tror jeg skal legge den starten av juni til denne videoen, for jeg har lyst til å teste det produktet sånn ikke en måned før jeg uttaler meg om det produktet her. Nå er det trekk igjen, det trekker seg veldig fort inn før på nu. Og intens glød. Vet du hva, jeg glemmer å egentlig bruke den solkremen. Det er ikke noe galt med den solkremen her, altså, men jeg var egentlig glemmer til å bruke Holika. Hva er det så mye solkremen? Det er at du bare bruker Holika, for jeg har hørt at den er mye sånn lett i konsistens, tror jeg. Og smører jeg det inn. Og jeg ser ikke forskjell på solkremen. Og det så jeg ikke heller før, men det er en riktig solkrem. Og det var altså solkrem, ja. Jeg var det samme for meg, jeg føler meg kæla. Og hun alle var veldig mye solkremmen der. Jeg brukte en solkrem før sommeren, når jeg dro til Pola. Solkrem, og den var for fett for min hud. Ja, midt i panna så har jeg fått litt jevnere hud. Det kan jeg si der i meg. Så det produktet hittil da hjelper å gjennom å se resultater etter hvert. Ok. I dag så smelter solkremen veldig fint. Og det er liksom, det er mange solkremer som for eksempel når du tar på solkrem er at du ser at du har tatt på solkrem opp liksom. Hvordan skal jeg si? Sånne hvite flekker. Og det blir veldig hvite ganske i det, men her gjør ikke det. Eller det er kanskje noen minutter, og så bare trekker seg litt i huden, og det er jo veldig greit. Og at man sier gode grenser, husk ikke på grenser, for jeg har ikke klokka. Så det var min hudpleierutine. På morgen, på kvelden, så kan jeg vise en annen dag. Men dette var min hudpleierutine akkurat nå. Men nå er klokka, så vi ser. Klokka er 10.41. Men det skjer ikke noe spesielt, tenker jeg. Bare to timer. Nå er det snart om to timer, så jeg reiser. Så jeg ser på dem og foreldrene mine og Rakia. I hagen vår. For det er masse bra, og vi må rake det før. Så det skal hjelpe meg foreldrene mine, fordi broren min sover. Nei, men ja. Så jeg setter altså stor pris på deres kommentarer. Tilbake mellom dere, hva dere vil se spesielt i vlogger. Jeg vet at for de fleste vil se vlogger. Men jeg må vite hva folk vil se i vlogger, for det hadde gjort meg mye bedre. Som sagt, jeg tok meg litt på hytta denne morgenen her. Og neste vlog så tenkte jeg også at jeg tar opp til pakken min fra Lyko. Dere skjønner. Så det blir litt så mye, ja,
Og det skjer mye fremover i juni, så blir det mye som skjer. Jeg reiser, jeg fant ut at vi har flyttet klokka 9. Og det vil si at jeg skal ha en god tid før vi reiser, for hvis jeg har tatt bussen rundt 6:30, og da vet du hva, det står 4 på natta. Så, ja, jeg er litt vant å stå 4 på natta, hvorfor helvete jeg først? Jeg må gjøre min hyggelig hele tiden, og jeg må ordne meg, akkurat som ikke meg. Og just, hvis jeg fikser det, og en bil ser litt fresher ut. Jeg kan ikke smitte noen bestemål, men det ordner jeg ikke. Jeg gjør det hele morgen, på min styrlys, får mitt lys, og får smyket seg litt bedre ut. For de skal spesifere, men jeg er ikke så det meste. Men nye bader våre, for hvis jeg har to bader her litt om, det er mye bedre lys. Ass! Så jeg skal sammen klokka 4, gjør min hyppelige rutine. Og så venter jeg litt til, og så tror jeg skal... da... spise frokost. For jeg må jo spise litt. Om jeg orker å spise klokka 4, det vet jeg ikke. Men at jeg spiser noe er bedre og ingen spiser, for det å spise, frokost på grunn av det er dyrt. Og ikke bygge penger på det. Men som sagt, ja. Så jeg hadde lyst til å være med på pakken om i 1. juni og sånt. Og så da sier jeg fra hva dere vil se fremover også. Om dere ser vil nå sitte en video, det kommer en sminkevideo snart, tror jeg. Så håper du til videoen, ta stort tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen og kommenter, kort kommentar, følg meg på Insta, TikTok og her på YouTube og på Apple og Snap. Jeg har egentlig et kommentar, det har jeg uansett, men bare si fra hvis du kan prøve å lage min, så vet du det. Så ja, da snakker vi til neste video.